Det norske språket gjør jo at det føles veldig personlig. Det er som å si her er telefonen min og bare lese gjennom alle meldinger til søstrene mine og venninnene mine om hva som har skjedd de siste årene. Det er på en måte ikke noe klisjéer å gjemme seg bak. Så det er veldig skummelt og veldig utleverende. Gikk du inn på soverommet mitt og tok for deg som om alt var ditt. Når jeg startet å skrive nye låter etter jeg var ferdig med turné i 2015, så kom ideene på norsk. Og jeg var veldig overrasket over det selv. Har jo alltid skrevet på engelsk siden den første låten jeg skrev da jeg var 13. Men plutselig var liksom bare alle ideene på norsk. Og jeg begynte i det stille å skrive for meg selv. Men jeg syntes det var veldig skummelt. Det føltes veldig ærlig, nært, nakent. Så jeg undertrykte det rett og slett, og la det litt vekk. Så tok jeg bare en måned fri, dro opp til Bø i Vesterålen, som er fristedet mitt. Og tilfeldigvis var Lars Monsen og Sommeråpent der samtidig. Og de lurte på om jeg kunne gjøre en cover av Kari Bremnes låt «Er du nord?». Og når jeg satt da og spilte den låten, så følte jeg meg hjemme. Det føltes så riktig. Så da dro jeg hjem og oversatte en av de engelske låtene til norsk. Og så tok jeg fram de andre låtene fra skuffa og bare superinspirert. Fortsatt å skrive hele høsten og fant ut at nå var jeg klar for å vise de låtene til publikum.